Hver gang jeg har besøkt oss, er det bare knallvær, og alle bare tror det helt alltid slik. Ja, du har den, ja. Den der må jeg få prøve. Den skal du få. Den litt artig. Vi har tid på, så hvis vi skal ordne med sitteplass, liksom. Ja, det gjør vi. Så tror du kjappest det å stå. Dette der tror jeg kommer til å drite meg ut på et eller annet tidspunkt, altså, for dette smitten bender, vet du, det sitter så i ryggmaringen. Ja, ja. Hvilken slags vei. Det krasket som kommer her bortover nå, ja. Så er det rett opp i skråningen der, ja. Er det hvit rundt deg. Du kan jo prøve å mille avstanden. Ja. Det er den første. Der, ja. Ser du den? Ja. Skal vi prøve å mille. Nå må jeg huske. Misforstå kanskje, kan jeg ikke si at det ser. Ild. Treff. Ild. Spotte på. En høyre, og to ned. Da bare. Shooting lings. That's interesting. Det er jo litt mer slark i sauren. Ja. Treff. Spre jeg jævlig? 0-3. Ja. Tenker jeg. Det var ukjent og tunge avtrekket ditt. Ja, jeg aner ikke, men det er jævla lett, synes jeg. Synes du? Ja, jeg synes det er dritlett. Jo, men jeg treffer jo. Ja da. Bare skyter den i jobben sin, eller? Jeg har gjort riktig tid, da. Det var kjæftig. Kan jeg prøve det? Hæ? Skyte med riktig side? Ja, ja, jøss. Da må du bare gjøre. Skyte vel egentlig bedre der. Men jeg traff! Det gjorde du. Traff en bærer med, også. Lav klokka fire. Ild. Det var firkantere nå, ja. Ja. Vent til høyre der. Ja. Er det ti venstre, eller?
Ja. Åh, det var rett I nere høyre kant. Litt dårlig avtrykk her. Den I høyre hjørnet. Inn. Yes! Har du hørt på maken? Fin lyd! Jeg vet at du var ill. Kjentes bra ut. Det litt høyt? Ja, det ut etter stokken. Ill. Det godt, ja. Han min under. Hæ? Inn. Ja, det var et skudd. Oi! Treff! Sånn. Ja, da regner jeg med at du mener. Nei, start. Avstand 1-2-2-0 meter. 1-2-2-0 meter. 2-0-0 opp. 2-0-0 opp. Totalt. 13 venstre. Venstre 1-3. På. På. Ill. Ikke sett. Repeter. På. Ill. Treff 0-5-9. Treff! Det var treff? Ja. Hæ? Ja. Det hørte du ikke. Yes. Ja. På. Inn. Treff det også? Det nok treffen. Ja. Ja. Du prøver å se hvor du treffer den. På. Ill. Treff! Ja, jeg tror det var opp I venstre hjørne. På. På. Ill.